Rødt fordømmer på det sterkeste Russlands grovt folkerettsstridige krig mot Ukraina. Og la det ikke være noen tvil, det er Putin-regimet som står 100% ansvarlig for krigen, som nå har vart i 2 måneder. Vi ser et Russland som bruker våpenmakt for å rane til seg territorium, og et Russland som dreper sivile, som plyndrer og voldtar der de rykker fram. Så ser vi også en heltemodig forsvarsvilje hos ukrainerne, og stikk i strid med mange antakelser så har de vist at vanlige vernepliktige og reservister, når de er godt organisert og forsvarer eget land, kan stå imot en mektig overmakt. Jeg håper dette her vil få følger for forsvarsplanlegging her i Norge, ettersom vi i mange år har overinvestert i utenlandsoppdrag og underinvestert i forsvaret her hjemme. President, Rødt slår ring rundt folkeretten mot et hvert angrep fra enhver angriper. Vi støtter alle folks rett til å bestemme over seg selv, og det er ingen motsetning mellom å fordømme Putins artilleriskyts i Ukraina og fordømme NATO-landet Tyrkias bombing av kurdere i Irak. Tvert imot, de standpunktene her, de henger sammen. Tidligere så har Støre sagt at NATO er en forsvarsallianse, NATO truer ingen. Men afghanerne, som ble okkupert av NATO i 20 år, ble ikke de truet? Hva med libyerne, som ble bomba av NATO-land og fikk sitt land ødelagt, ble heller ikke de truet? Det er ingen grunn til å glatte over dette, selv om det nå er Russland som bryter folkeretten. Og Rødt er mot NATO, som vi er mot alle stormaktsallianser, og vi mener at afghanere, libyere, irakere og palestinere har rett til selvbestemmelse, akkurat som ukrainerne selvsagt også har. Så er et spørsmål om hva som skjer med militæralliansen NATO fremover. I 1946 så var Einar Gerhardsens standpunkt at nordiske naboland samarbeider om å trygge hverandre. Det kan vi jobbe for, også om Sverige og Finland melder seg inn i NATO. Hvis de gjør det, så kan det gå i hvert fall 2 veier. Den ene er at Norge forholder seg passivt, at Sverige og Finland blir medlemmer uten å stille egne vilkår, at de åpner landene sine for amerikanske baser, slik Norge er i ferd med å gjøre, som vil øke spenningen i nord, og som er i strid med våre interesser. De kan få en debatt om forsvarspolitikk som ligner på vår egen. Hvor mange fly og fregatter må vi sende til regioner langt utenfor NATOs eget område for at USA skal ville ønske å forsvare oss om det skulle trengs? Så er det et annet scenario. At Norge går i aktiv dialog med Sverige og Finland, pluss Danmark og Island, og sammen finner vi ut hvordan vi trygger våre interesser, om de blir medlem eller ei. Og vi diskuterer hvilke vilkår som sikrer landenes suverenitet, som det norske vilkåret, om ingen utenlandske baser eller atomvåpen på vår jord. Vi kan også arbeide sammen for å få mest mulig forsvar og minst mulig angrep. Tilsammen har vi et forsvar som er større enn Ukrainas. Og går det inn i NATO, så kan vi sammen jobbe for at alliansen går vekk ifra sin førsteslagsstrategi for atomvåpen. President, det som kan komme ut av situasjonen sikkerhetspolitisk på en god måte, er om NATO-tilhengere og motstandere går sammen om å gjøre forsvaret av nordiske land mer nordisk og mindre avhengig av stormakter. Så står vi sammen i fordømmelsen av Russlands angrep, sammen i solidaritet med ukrainerne, og sammen om å sende nødhjelp, penger, medisinsk utstyr, og behov for en større innsats blir bare større for hver dag med krig som går. Til sist, president, et spørsmål til Støre til runden etterpå. Hvor klokt er det om Stortinget vedtar en bilateral baseavtale med USA rett før Sverige og Finland avgjør om de vil søke NATO-medlemskap, og også før Forsvarskommisjonen har gjort sitt grundige arbeid og levert sin rapport til Stortinget og fått den diskutert i nasjonalforsamlingen? Kan det være en idé at Storting og regjering ser an situasjonen, hva som skjer av store endringer i Norden de kommende månedene, og også hensyntar Forsvarskommisjonens arbeid før man låser oss fast
til altså en baseavtale med amerikanerne.